Derfor så var det jo massiv klakking og skikkelig med vatt, altså. Hva? Dritfin fiske. Den spreker, vet du. Å, fy faen, det er fin fisk, ass. Å, nydelig fisk. Hva er det din? Fin fisk. Ola og André på tur. Ja. Fisk som baker skikkelig fint på døgnflyttet. Og en mikrodun da. Og det er sant.